jakke? Nei, noen har stjålet den. Nei. Hvor da? Nedi der. Så jeg er på klassetur, og så sa læreren at jeg skulle møte henne her. Vet du hva ringer telefonnummer til læreren da? Nei. Eller så kunne vi ha ringt. Ja. Nei, jeg er veldig kald. Ja. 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 Tusen takk. Hæ? Å, tusen takk. Hvilken klasse har du gått på? Ramberg. Ramberg? Vi er fra Moss. Fra Moss? Å, tusen takk.